Cervello. Mostına halk yok. Evet, ama. Hvordan er Ragnar? Ero? Pardon, jeg begynte det. Ja, ta neste da. Det er misset faktisk, ja. 0,5% hit. Stønn her. Det var jævlig lett å hille. Har du natt, eller? Da neste. Så är det bra, ja. Och i mails. Droppar bara ett item, droppar på två.